Da sier jeg hei og velkommen tilbake til deg, Gry Jannicke Jarlum. Du må huske på at dette en veldig, veldig lang historie, for at jeg hadde jo en 60-70 nærkontakter av tredje og fjerde grad etterhvert. Det var jo de som skrev boken egentlig. Ja, for det har du skrevet med automatskrift. Ja, da bruker de liksom på en måte min arm, og så skriver de i fullende fart. Det går så fort at du rekker ikke å lese eller noen ting da. Nei, ok. Så det går altså automatisk. Det er en som heter Betros, som er sjefen på en måte. Ja, men han er ikke noe utomjording i den forstand. Det er en sjel da, som er på et veldig høyt plan i universet, som står veldig mye høyere enn disse utomjordingene som vi så. Det er han som skrev boken gjennom meg, og han er ikke noe kjønn. Han har ikke noe kjønn, han er hverken mann eller kvinne, eller har kropp eller noen ting. Jeg var jo veldig skeptisk til å begynne med, og da trodde jeg ikke på noen ting. Nei. Du, den kan jeg være med på, eller Jannicke, den kan jeg være med på. Vi har sykepleiere, for jeg så det at når det var en maver som ble skadet, ja, så kom det først to sånne mavere som kikket og sjekket over dem og fant ut hva som var gærent. Ja. Og så gikk det ikke så veldig lenge før det kom noen sykepleiere og hentet den maveren. Du ser, nå har det allerede begynt å se fugler som bare dør ned fra himmelen, fisker som dør i havet. Masse dyr som dør, kuer i Amerika, det er bare bang døde. Märta, hun tror jo på engler og snakker med de. Er dette på mange måter, er dere på mange måter på nett, eller snakker dere egentlig om samme ting, bare at vi bruker litt andre ord? Jeg føler ikke vi snakker om samme ting. Hun snakker mer om det guddommelige, men... Jeg vet ikke hva disse englene er, og uten å si noe sånn dårlig om Märta, for det vil jeg ikke gjøre. Nei da. For jeg vet ingenting om hennes kurs eller noen ting, men jeg tror bare på det jeg har sett. Jeg har sett UFO, og jeg synes det er veldig rart at folk går rundt og tror på det de ikke har sett da. Men du, kan jeg få spørre deg helt på slutten her, Jannicke? Jeg elsker jo science fiction, det legger jeg ikke skjul på, og det er mye jeg... tror eller kan være med på å tro på, men disse her romskipene de kommer med, eller UFO-ene, er de sånne runde tallerkener, eller er det for det ser, er ikke det litt sånn gammeldags da, runde tallerkener, er det ikke litt mer fancy enn det? De har jo sånne moderskip der oppe, så slipper de ut sånne små, bittesmå, den som sånne droider, eller, ja. Ja, den som jeg så, den var vel ikke mer enn 3,5 bred og det samme høy liksom. Og den hadde de en sånn kuppel opp på toppen, en sånn glasskuppel. Altså det var en rund tallerken rett og slett med en sånn kuppel på? Ja, og så satt de inne i der. Ok, og så ble du dratt opp i, jeg regner med at det moderskipet må da være litt mer fancy enn denne tallerkenen. Det tror jeg er ganske fancy. Ja. Så dette var mer bare sånn der, de brukte sånn, hva er det vi sier, akkurat som vi har med robåten på hytta. Liksom, ja. Altså, de liksom drar ned på planeten med den. Ja, uten sånn samling for øvrig. Men prøv å gi et bilde av det. Ja, lander på Karl Johan og sier hei, vi kommer fra en annen planet, for vi tar dem i fangenskap med en gang, vet du. Ja, så da kommer bare hun der PST, da man bare rett ned og sier hei, du skal rett inn på i Halden fengsel. Du går eller deg. De blir fjernet ganske fort da, over til Amerika, tenker jeg. Ja, det er jo litt i går. De havner ikke. Tenk deg selv da, hvis du skal på en sånn planet bare fullt med aper, og du vet at alle disse apene her har halv intelligens av det du har. Ja. Du hadde ikke reist til den planeten da og sagt hei, jeg heter Morten, ja. Hallo liksom, hallo, her har du noen bananer som bare hittet deg, det hadde du ikke gått. Du vet at apene hadde tatt deg, ikke sant? Ja, det er sant. Og samme vet dem, for altså, de ligger dobbelt så høyt som oss i intelligens. Ja. De lander ikke på Stortinget, altså. Radio Prime.